Hei, mitt navn Jane Nisbet Huseby, og I dag har jeg lyst til å fortelle deg litt om en spennende rosévin som jeg synes verdt å prøve. Denne vinen her, den heter La Croix des Roses, og det kommer fra et område som heter Tavel. Denne vinen tilgjengelig på vinmonopolet, den I basisutvalget, og den koster 177,50 kroner. Det som spesielt med området Tafel at de kjent for viner, sine roséviner fyldig, de lagringsdyktig og det går ekstremt bra med mat. For å fortelle litt mer om Tafelområdet da, den ligger ganske langt ned I sør delen av Rhône, og ikke så langt fra Chateauneuf-du-Pape, hvis du husker hvor den ligger. Det som litt lenger nord fra Avignon og litt vestover også. Og Tafel har en kjempelang, veldig lang historie med å lage roséviner. De har laget roséviner for over 200 år, og I 1937 var den ene det første appellation contrôlé som ble dannet I hele Frankrike. Så veldig lang historie med roséviner. Sine roséviner alltid blir kjent for å være matvennlig, og til og med selveste Ernest Hemingway, han sa at lunsj ikke det samme uten å ha en Tafel rosévin til stede. Det var hans yndlings rosévin. Og så, som dere kan se på fargen på den interessante vin, vi ser at den ganske annerledes fra dere kanskje vant til å se på en rosévin som kommer for eksempel fra Provence. Og jeg tenkte at det kan være interessant å se hva forskjell mellom Provence rosé og Tafel rosé. Vi tenker på det to ting som du må tenke på når hva forskjell. Den ene druene. Druene som hoveddruer som de bruker I Provence, det ofte Grenache med støtte fra Cinsault og andre druer. I Tafel derimot, hoveddruer Grenache med støtte fra druer som Syrah og andre druer. Så begge to en blend, man kan si, men de har en litt annen fokus på hvilke druer de bruker. En annen viktig ting at hvordan de lager den vin. Så for eksempel I Provence, det ganske vanlig at de høster druene. Druene tatt inn på vingård. De presser druene nesten med en gang. Og så da får du en ganske lys farge, som veldig som lys rosa farge. Den ganske syrlig, veldig lett å drikke. Og bare en snev av rødfrukt. Det ganske typisk stil for Provence. I Tafel derimot, når de tar inn vindruene fra innhøsting, de druene de sitter nesten I en bad I sitt eget ljus I 48 timer. Og forskjell da at I den tiden at de bader litt, da har de tid til å ta ut litt mer farger, også litt mer fargestoff, som med aromastoff, og det betyr at I den vinen som da blir laget etterpå, den har mye mer rødfrukt, den mye mørkere I farger, og den har bittelitt tanninstruktur I tillegg. Så det ganske spennende type vinstil, og det mye av dette som gjør at den vinen veldig bra med mat. Så jeg tenkte da presentere av den vin som vi har valgt I dag. Så som sagt, du ser med en gang at den fargen en veldig fin roséfarge. Det ser nesten ut som en rødvin I stedet for en rosévin, ikke sant? Og hvis jeg hadde snakket på engelsk her, så ville det sånn lyse som crimson type farge. Og da hvis vi lukter på den vin. Og så med en gang når jeg lukter på den, når jeg tenker på bestemors hage, her har vi som gammeldags rose som begynner å komme igjennom, og I tillegg til at vi får en som veldig fin, som moden jordbær og bringebær, og litt som kissebær også, veldig moden frukt. I tillegg til at jeg får en liten snev av nipe til og med, og litt spicyness, og de spicyness det kommer fra druene Grenache og Syrah, som gjør den som litt ekstra som character, personlighet I den vin. Og det ikke noe eik på den vin, det veldig ren og frisk. Og så hvis vi smaker på den. Den har en veldig som juicy, en ganske som saftig syre. Veldig fin syre. Den dekker hele munnen, og du også kjenner den ganske den moden frukt. Dette en vin som har ganske mye struktur. Frukten det samme som vi kjente på nesen, så igjen så det jordbær, bringebær og litt kyssebær man kjenner.
Og så helt til slutt, dette har en sånn medium plus lengde. Og så har en veldig fin sånn liten snev av mandelplass ut. Og så litt tannin I tillegg, så det betyr at du kjenner at denne vinen har en god struktur, som gjør at dette blir en veldig bra vin sammen med mat, som sagt. Så det så interessant. Prismessig, jeg synes at dette, du får veldig mye vin for pengene. Det en vin som hvis jeg skulle gi deg en poeng, så ville jeg sagt at dette 90 poeng. God vin, og den en vin som du egentlig kan enten drikke nå, eller du kan også lagre den som jeg ville tenkt kanskje 4, maks 6 år. Og det litt lengre man tenker med Provence-vin for eksempel. Hvis vi tenker på mat, en viktig del, jeg spiste dette sammen med laks, ovenbakt laks, jeg synes dette var utrolig fint sammen. Men jeg kunne også tenke meg at dette kunne gått veldig fint med noen kyllingretter, eller som grillmat, noe som man tenker på enten noe svinekjøtt, eller litt, som, litt lettere lamrett, og jeg også kunne gått veldig bra sammen med dette. Den første dag som slår meg at dette en perfekt vin til pizza. Jeg tenker på pizzaovn ute I hagen og nyte hele kvelden, og da dette en perfekt vin at den kunne gått sammen med. Ok, jeg håper du synes dette vært en interessant smaking, og god fornøyelse.